fan, ja. Hej. Grattis med Arntzen. Tack. Tusen tack. Ja, du må ladde den litt før du kan bruke den. Ja. Ja. Jeg kjøpte egentlig det jævla helikopteret. Bursdagsgave til kompisen din, sier du. Hvem er et slikt et helikopter? En sånn jalla fyr. Men ikke lade mer enn 10 minutter. Ikke sant, Ron? Nei, det må du ikke finne på. Nei, ikke. Du må komme oss helvete ut! Ja, men sofaen da! Vi må sofaen! Vi må sofaen! Prøv å signe etter kortet der. Jeg vet ikke om det var noe batteritid og sånt, ja. Kan vi ikke holde på så jævlig lenge? Tror vi venter med det. Venter litt. Hva faen? Altså, hva i helvete liksom? Du er litt skjult! Har du skjedd? Det går bra, det går bra.